Leksjon 1. En tankefull gave. Jeg så det vakre maleriet du har. Det er litt av noe. Takk. En venn ga meg den i gave, og jeg håper virkelig hun har sett den henge på veggen min. Jeg er sikker på at hun ville bli begeistret for å se hvor mye du setter pris på det. Det synes jeg også. Det gir en så nydelig fargetone til stuen min. Det er det flotte gave gjør. De gir et rom til liv og skaper minner. Nøyaktig. Jeg elsker hvordan kunst kan fortelle en historie uten å si et ord. Det gjør det virkelig. Tror du hun valgte det med en bestemt mening i tankene? Jeg håper det. Det får meg til å sette enda mer pris på det når det er en tanke bak det. Det er fantastisk å ha venner som forstår vår smak og interesser så godt. Leksjon 2. Viktigheten av støtte. Du vet, å ha støttende venner og familie gjør virkelig en forskjell i livet. Du har rett. Det er utrolig hvor mye oppmuntring kan øke selvtilliten vår. Når vi vet at andre heier på oss, gir oss styrke til å presse gjennom utfordringer. Nøyaktig. Jeg føler meg mye mer motivert når jeg vet at jeg har et solid støtteapparat. Det er som å ha et sikkerhetsnett som lar oss ta risiko og forfølge drømmene våre. Ja, og det er trøstende å vite at vi ikke er alene i kampene våre. Støttende mennesker kan hjelpe oss å se potensialet vårt når vi ikke kan se det selv. Definitivt. Deres tro på oss lyser ofte veien videre. Og det fremmer en følelse av tilhørighet som er så viktig for vårt velvære. Leksjon 3. Viktig å reise. Når du forbereder deg på turen, ikke glem å vurdere de små tingene. Som hva? En reiseadapter for elektroniske enheter er viktig, spesielt hvis du skal til utlandet. God idé. Jeg glemmer ofte hvor forskjellige utsalgssteder kan være i andre land. Og en lås for bagasjen er også viktig for tryggheten. Du har rett. Det er bedre å være trygg enn å beklage når det gjelder eiendelene våre. Nøyaktig. Å ha disse tingene sortert kan gjøre reiseopplevelsen så mye jevnere. I tillegg lar det oss fokusere på å nyte reisen i stedet for å bekymre oss for logistikk. Nøyaktig. Forberedelse er nøkkelen til et minneverdig eventyr. Leksjon 4. Sporingsposer. Når du reiser, er det alltid greit å vite hvor bagasjen er. Absolutt. De gir oss vanligvis et referansenummer for å spore sekkene våre på nettet. Den funksjonen er så nyttig. Det lindrer mye angst for tapt bagasje. Sikkert. Å vite hvor sekkene dine er, kan virkelig hjelpe deg med å slappe av under reisen. I tillegg er det trøstende å ha det nivået av kontroll over eiendelene dine. Nøyaktig. Jeg føler meg mye mer komfortabel når jeg kan holde øye med tingene mine. Teknologi har virkelig forbedret reiseopplevelsen på så mange måter. Ja, det lar oss fokusere mer på å nyte turen i stedet for å bekymre oss for bagasjen. Jeg kan ikke forestille meg å reise uten disse innovasjonene i dag. Leksjon 5. Shopping for home. Jeg fant noen gode tilbud mens jeg handlet i går. Og virkelig?
Stor. Så du noen husholdningsartikler på salg? Ja, det var noen fantastiske rabatter på kjøkkenutstyr og sengetøy. Det høres kjempebra ut. Jeg kunne bruke noen nye ting til kjøkkenet mitt. Du bør definitivt sjekke det ut. De hadde noen stilige alternativer som fanget meg. Jeg tar de også. Det er alltid hyggelig å friske opp oppholdsrommene våre. Nøyaktig. Dessuten føles det godt å spare penger mens du oppgraderer hjemmene våre. Det gjør det virkelig. Jeg elsker å finne et godt kupp. Det er som en liten seier når du finner noe du elsker til en god pris. Leksjon 6. Forretningsmessige fordeler. I dagens verden leter bedrifter alltid etter måter å forbedre seg på. Hvilke fordeler kan det gi? Effektivitet er nøkkelen. Det kan strømlinjeforme prosesser og øke produktiviteten. Det gir mening. Reduserte kostnader er også en betydelig fordel. Høyere. Å spare penger på driften kan føre til bedre fortjenestemarginer. Og økt kundetilfredshet kan følge av forbedrede tjenester. Absolutt. Fornøyde kunder kommer sannsynligvis tilbake og anbefaler virksomheten til andre. Det skaper en syklus av suksess som kan heve hele organisasjonen. Det er fascinerende hvor sammenkoblet alle disse elementene er i en blomstrende virksomhet. Leksjon 7. Fargevalg. Når du begynner å handle garderoben din, har du noen spesifikke farger i tankene? Flott spørsmål. Jeg lener meg mot varme toner som burgunder og sennepsgul. Det er vakre valg. De popper virkelig, spesielt om våren. Nøyaktig. Jeg tror de vil sette et fint preg på antrekkene mine. Har du vurdert noen spesielle stiler som passer til disse fargene? Jeg tenker på flytende kjoler og noen stilige bluser å mikse og matche. Det høres deilig ut. Flytende stoffer kan være så behagelige, men likevel elegante. Jeg er enig. I tillegg gir det meg allsidighet for forskjellige anledninger. Det er flott å ha alternativer som kan gå fra uformell til formell. Leksjon 8. Spillespenning. Jeg har tenkt på å prøve ut noen strategispill i det siste. Det er gode valg. De kan være så utfordrende og spennende. Jeg elsker hvordan de får deg til å tenke kritisk og planlegge fremover. Ja, det er som en mental treningsøkt mens du fortsatt har det gøy. Nøyaktig. Det er givende å se strategiene dine lønne seg i spillet. I tillegg oppmuntrer de ofte til teamarbeid og kommunikasjon, noe som er en bonus. Absolutt. Det er en fin måte å knytte bånd til venner samtidig som vi engasjerer tankene våre. Jeg kan ikke vente med å utforske noen nye spill sammen, det høres ut som en blast. La oss planlegge en spillekveld snart. Jeg gleder meg allerede. Leksjon 9. Usannsynlige helter. Det er fascinerende hvordan en familie kan endre oppfatninger, selv om helten har et tvilsomt rykte. Faktisk. Historiens interesse ligger ofte i kompleksiteten i forholdet deres.
Høyre. Det fremhever hvordan kjærlighet og lojalitet kan eksistere selv under utfordrende omstendigheter. Nøyaktig. Det får deg til å stille spørsmål ved hva som definerer en helt i utgangspunktet. Noen kan se dem som kriminelle, men motivasjonen deres kan være forankret i familiebånd. Ja, og det legger lag til fortellingen som holder seerne engasjert. Jeg setter pris på historier som utforsker gråsonende moral og etikk. Samme her. De får oss til å tenke kritisk om våre egne verdier og valg. Det er bemerkelsesverdig hvordan historiefortelling kan provosere frem slike dype refleksjoner over menneskets natur. Leksjon 10. Pond Inlet Tales. Du vet, hvis du noen gang besøker Brock University i St. Catharines, Ontario, vil du høre om Pond Inlet. Det er spennende. Hva gjør Pond Inlet så spesiell? Det er et sentralt knutepunkt for studenter, der alle samles for å sosialisere og slappe av. Jeg kan forestille meg at det må være et levende sted fullt av liv og energi. Nøyaktig. Stemningen irer alltid av samtaler og latter. Høres ut som et flott sted å få nye venner og forbindelser. Definitivt. Det er som hjertet av campussamfunnet. Jeg elsker hvordan universiteter skaper slike dynamiske rom for studenter å samhandle. Ja, og Pond Inlet er en viktig del av universitetsopplevelsen der. Leksjon 11. Drømmedestinasjoner. Det er spennende. Hvor tenker du å dra til neste ferie? Jeg lener meg mot Maldivene. Det ser helt fantastisk ut. Maldivene er et så vakkert valg. Det krystallklare vannet er fantastisk. Jeg vet. I tillegg ser bungalowene over vannet ut som en drøm som går i oppfyllelse. Det høres ut som det perfekte sted å slappe av og slappe av. Nøyaktig. Jeg kan allerede se for meg å slappe av på stranden med en god bok. Det høres himmelsk ut. Er det noen spesifikke aktiviteter du vil prøve? Jeg vil gjerne snorkle og utforske det pulserende marine livet. Det ville vært fantastisk. Undervannslandskapet må være utrolig. Leksjon 12. Oppgavestyring. Hvordan prioriterer du oppgavene dine når du har en travel hverdag foran deg? Jeg organiserer dem vanligvis basert på at haster. Det hjelper meg å holde fokus. Det er en smart tilnærming. Det sikrer at de viktigste oppgavene blir gjort først. Nøyaktig. Jeg synes det reduserer stress når jeg har en klar plan på plass. Bruker du noen spesielle verktøy eller apper for å hjelpe med det? Jeg liker å bruke en enkel huskeliste, men jeg stoler også på digitale planleggere noen ganger. Det er flotte verktøy. Alt handler om å finne det som fungerer best for deg. Ja, og å justere metodene mine etter behov holder meg effektiv. Det er imponerende hvor effektiv organisasjon kan endre produktiviteten vår. Leksjon 13. Treningsrutine. Hva slags øvelser har du gjort i det siste for å holde deg i form? Jeg har inkorporert en blanding av kondisjonstrening og styrketrening i rutinen min. Det høres balansert ut.
Cardio er flott for utholdenhet, mens styrketrening bygger muskler. Nøyaktig. Jeg føler at jeg blir sterkere og sunnere for hver uke. Det er inspirerende å høre. Har du en favorittkondisjonstrening? Jeg liker veldig godt å løpe, det renser tankene mine og øker humøret mitt. Det er fantastisk. Løping kan være en så befriende opplevelse. Ja, og jeg elsker hvordan det lar meg utforske nye stier og parker. Det er en fantastisk måte å kombinere trening med å nyte naturen. Leksjon 14. Morgenoppdatering. Det høres forfriskende ut. Hva pleier du å gjøre for å starte dagen? Jeg har prøvd å inkludere smoothies i morgenrutinen min. Smoothies er en fin måte å pakke næringsstoffer og føle seg energisk på. Nøyaktig. Jeg elsker å eksperimentere med forskjellige frukter og grønnsaker. Har du en favorittkombinasjon? Jeg liker en blanding av spinat, banan og en skvett mandelmelk. Det høres deilig ut. Det er en fin måte å få inn grenene på. Ja, og det hjelper meg definitivt å starte dagen på en sunnere måte. Det burde jeg prøve. Det høres ut som en enkel måte å booste morgenen min på. Leksjon 15. Billetthenting. Jeg betaler med kortet mitt for billettene. Kan jeg hente dem på stasjonen? Ja, det er vanligvis slik det fungerer. Bare presenter bekreftelsen. Stor. Det er praktisk å hente dem rett før vi går ombord. Nøyaktig. Det sparer tid og unngår rush i siste liten. Det setter jeg pris på. Det gjør reiseopplevelsen mye smidigere. Sikkert. I tillegg lar oss nyte reisen uten stress. Jeg gleder meg enda mer til denne turen. Jeg også. Det kommer til å bli et eventyr fylt med gode minner. Absolutt. La oss sørge for at vi har alt klart før vi drar. Leksjon 16. Vandringseventyr. Perfekt. Det ser ut til at vi er klare for et fantastisk tureventyr denne helgen. Jeg kan ikke vente. Stiene skal visstnok være vakre denne tiden av året. Ja, og jeg har hørt utsikten fra toppen er helt fantastisk. Det høres fantastisk ut. Jeg elsker en god tur som byr på fantastisk natur. Jeg også. Det er den perfekte måten å få kontakt med naturen og slappe av. Avtalt. I tillegg er den flott treningsøkt uten å føle seg som et ork. Nøyaktig. Det er noe forfriskende med å være ute og puste inn frisk luft. Jeg er så spent på å utforske nye stier og nyte naturen. La oss pakke litt snacks og rikelig med vann for å holde energien oppe. Leksjon 17. Attraksjoner i Paris. Jeg er helt enig. Vi bør også se nærmere på attraksjoner du må se i Paris mens vi er der. Absolutt. Det er så mye historie og kultur å utforske i byen. Eiffeltårnet er en klassiker, men jeg vil gjerne sjekke ut Louvre også. Ja.
Kunstsamlingen der er rett og slett uten sidestykke. Og vi må rusle langs seinen, det er en så romantisk opplevelse. Definitivt. Jeg kan tenke meg å ta vakre bilder langs elvebredden. I tillegg vil kaféene i nærheten være perfekte for en liten pause. Jeg kan allerede smake på croissantene og nippe til litt kaffe. Det høres ut som vi kommer til å ha en uforglemmelig tur fylt med fantastiske opplevelser. Leksjon 18. Hockey for kvinner. Å spille hockey for moro skyld er flott, men det er utrolig å se kvinnehockey anerkjent som en offisiell sport nå. Jeg er enig. Det faktum at det er inkludert i vinter-OL er et stort fremskritt. Det er det virkelig. Den viser talentet og dedikasjonen til kvinnelige idrettsutøvere. Ja, og det inspirerer unge jenter til å drive med sport og være aktive. Nøyaktig. Det er på tide at kvinner får samme anerkjennelse i idrett som menn. Jeg elsker at flere mennesker begynner å sette pris på ferdighetene som er involvert i kvinnehockey. Og lidenskapen disse idrettsutøverne bringer til spillet er virkelig inspirerende. Absolutt. Det skaper en følelse av fellesskap og støtte blant både fans og spillere. Jeg gleder meg til å se hvordan sporten utvikler seg i årene som kommer. Leksjon 19. Sommermoro. Heldig du. Jeg kan bli med deg i morgen på turen til stranden. Det høres ut som en plan. Jeg har gledet meg til litt moro i solen. Det kommer til å være en fin måte å slå denne varmen som har hengt rundt i det siste. Absolutt. Stranden er det perfekte tilfluktsstedet når temperaturene stiger som dette. Har du tenkt på hva vi bør ta med for dagen? Ja, jeg tenkte på å pakke litt snacks og rikelig med vann for å holde meg hydrert. God idé. Vi kan heller ikke glemme solkrem, vi ønsker ikke å bli brent. Høyre. Og kanskje vi kan ta med en frisbee eller en badeball for noen leker. Det ville vært gøy. Det vil være deilig å slappe av og nyte havbrisen sammen. Leksjon 20. Flying high. Det var kun ment at piloten også skulle være i flyet, bare en liten gruppe. Det høres spennende ut. Å ha en privat flytur gjør opplevelsen enda mer spesiell. Jeg er enig. Det føles eksklusivt og lar oss nyte reisen uten distraksjoner. Dessuten er det en flott sjanse til å se verden fra et annet perspektiv, tror du ikke? Definitivt. Utsikten ovenfra er fantastisk og uforglemmelig. Jeg kan forestille meg hvor vakkert det må være å fly over landskapene. Og husk at moren vår tok et bilde av oss ved siden av flyet før vi gikk ombord. Ja, det er et minne jeg vil ta vare på for alltid, som fanger vår eventyrlystne ånd. Det er øyeblikk som disse som gjør det verdt å reise og minneverdig. Leksjon 21. Omfavn forandring. Du bør gå for det. Dette er din sjanse til å ta et sprang av tro. Jeg tror jeg skal. Det er på tide å omfavne mulighetene som dukker opp. Endring kan være skremmende, men det fører ofte til fantastiske opplevelser. Nøyaktig. Jeg har vært nølende,
men nå føler jeg meg inspirert til å presse meg selv. Det er ånden. Vekst kommer fra å gå ut av komfortsonen. Jeg er klar til å møte alle utfordringer som kommer min vei med selvtillit. Du har styrken til å lykkes, og jeg tror helhjertet på deg. Takk. Din støtte betyr mye, det gir meg det motet jeg trenger. Bare husk at hvert skritt fremover er et skritt mot drømmene dine. Leksjon 22, valget. Vi har fått valget om å endre kursen for fremtiden vår. Det er et sterkt ansvar, å vite at våre beslutninger betyr noe. Mannen har faktisk makt til å utslette seg selv med sine valg. Det er sant, vi må vurdere virkningen av våre handlinger på andre. Å ofre hele løpet på et innfall er ikke noe å ta lett på. Det er viktig å tenke på konsekvensene av våre beslutninger. Vi kan skape en bedre fremtid hvis vi velger klokt og handler med intensjon. Absolutt. Sammen kan vi ta valg som fører til positiv endring. Det handler om å finne balanse og sørge for at alle stemmer blir hørt. Leksjon 23, valutafarger. Har du sett hvordan 20-dollarsedler ser så annerledes ut i Canada? Ja. Fargene er levende og gjør det mye enklere å identifisere dem. Det er interessant hvordan 50-dollarsedler og til og med 100-dollarsedler også har unike farger. Jeg elsker det med kanadiske penger, det er som en regnbue av valuta. Det er en smart måte å hjelpe folk, spesielt turister, å gjenkjenne regningene raskt. I tillegg tilfører et morsomt element til håndtering av kontanter, tror du ikke? Absolutt. Det er som å bære et kunstverk i lommeboken. Jeg lurer på hva som inspirerte dem til å velge så lyse farger på sedlene. Kanskje de ønsket å gjenspeile mangfoldet og skjønnheten i Canada selv. Leksjon 24, Lost in Nature. En gang mistet jeg veien da jeg var ute og telte, og det var ganske skremmende. Å nei. Det må ha vært en nervepirrende opplevelse for deg. Det var det virkelig. Jeg havnet i et veldig stort felt, og jeg følte meg helt fortapt. Jeg kan bare forestille meg panikken du må ha følt i den situasjonen. Jeg var redd for at ingen skulle finne meg, og den tanken var skremmende. Det er en god påminnelse om hvor viktig det er å være oppmerksom på omgivelsene. Nøyaktig. Nå sørger jeg alltid for å ha med meg kart og kompass. Det er et smart trekk. Det er bedre å være forberedt enn å møte usikkerhet. Jeg lærte leksjonen min den dagen, og jeg vil aldri ta lett på navigering igjen. Leksjon 25, historisk innsikt. Harriet Tubman var en bemerkelsesverdig skikkelse før den amerikanske borgerkrigen. Ja, hun spilte en avgjørende rolle i å hjelpe slaver med å finne frihet. Økonomien i sørstatene var sterkt basert på slaveri på den tiden. Det er sjokkerende å tenke på hvor mange mennesker som led på grunn av det systemet. Tubmans tapperhet ved å risikere livet hennes for å føre andre i sikkerhet er inspirerende. Absolutt. Hun viste utrolig styrke og besluttsomhet under vanskelige omstendigheter.
Arven hennes fortsetter å inspirere mange til å kjempe for rettferdighet og likhet i dag. Det er viktig å huske bidragene hennes og kampene hun møtte. Historien lærer oss verdifulle leksjoner om motstandskraft og kampen for frihet. Leksjon 26. Støttende venner. Jeg forstår din bekymring for de kommende endringene. Takk. Det er litt overveldende, men jeg setter pris på støtten din. Ikke bekymre deg, vi vil gjøre alt vi kan for å hjelpe deg gjennom denne overgangen. Det betyr mye for meg, å ha venner ved min side gjør hele forskjellen. Sammen kan vi navigere i alle utfordringer som kommer vår vei. Jeg føler meg tryggere når jeg vet at jeg ikke er alene på denne reisen. Vi tar et skritt av gangen og feirer hver eneste lille seier. Ja. Jeg er spent på hva som ligger foran meg, spesielt med din oppmuntring. Bare husk at det er greit å lene seg på andre når ting blir vanskelig. Leksjon 27. Musikalsmak. Jeg likte å spille en blanding av klassiske og moderne sanger under min siste opptreden. Det høres fantastisk ut. Å kombinere ulike sjangere skaper en unik opplevelse. Nøyaktig. Det lar meg vise frem min allsidighet som musiker. Jeg vedder på at publikum elsket variasjonen, det holder dem engasjert og underholdt. Det gjorde de virkelig. Det er fascinerende å se hvordan ulike stiler resonerer med folk. Musikk har en måte å koble oss sammen på, uansett sjanger eller tidsalder. Det er magisk hvordan en enkelt melodi kan fremkalle så mange følelser. Jeg er helt enig. Hver sang forteller sin egen historie og berører hjerter annerledes. Jeg gleder meg til å opptre igjen og dele min kjærlighet til musikk med andre. Leksjon 28. Samarbeidsplanlegging. Jeg forstår din bekymring for prosjekttidslinjen vi diskuterte. Det kan føles litt skremmende, spesielt med så mange bevegelige deler involvert. Hva med å revidere tidslinjen sammen for å gjøre den mer håndterlig? Det ville vært nyttig. Jeg tror vi kan finne en måte å dele det opp i mindre trinn. Absolutt. Mindre oppgaver kan gjøre at prosjektet føles mindre overveldende. I tillegg kan vi tildele spesifikke roller for å sikre at alt blir gjort effektivt. Nøyaktig. Teamarbeid vil utgjøre en stor forskjell i vår suksess. Jeg er takknemlig for din vilje til å samarbeide, det gjør meg virkelig lettere. Sammen kan vi lage en plan som fungerer for alle involverte. Leksjon 29. Verdsettelse. Det er flott å høre om prosjektet ditt. Jeg setter pris på din oppmerksomhet på detaljer. Takk. Det er hyggelig å vite at min innsats blir anerkjent. Det viser virkelig hvor mye du bryr deg om kvaliteten på arbeidet ditt. Jeg tror at hvert eneste lille aspekt bidrar til det endelige resultatet, ikke sant? Absolutt. Det er de små tingene som ofte gjør størst innvirkning. Nøyaktig. Jeg streber alltid etter å ta mitt beste til hver oppgave jeg takler. Og det lønner seg definitivt. Ditt engasjement er inspirerende for de rundt deg. Jeg håper å motivere andre til å gjøre samme innsats.
Med lidenskapen din er jeg ikke i tvil om at du vil oppnå store ting fremover. Leksjon 30. Eventyr venter. Jeg har tenkt på hva du har i tankene for helgen vår. Hva med å gå en tur i den nærliggende nasjonalparken? Det høres ut som en fantastisk idé. Frisk luft og vakker utsikt venter oss. Ja, det er den perfekte måten å rømme byen for en liten stund. Jeg elsker å være omgitt av natur. Det er så forfriskende og fredelig. Jeg også. I tillegg er det en fin måte å få litt trening og bånd på. Har du en spesifikk sti i tankene som vi bør utforske? Jeg tenkte på den som fører til fossen. Det er fantastisk. Det høres fantastisk ut. Jeg gleder meg til å se den og ta noen bilder. Leksjon 31. Veibeskrivelse. Sikker? For å komme dit, gå rett og ta andre til venstre. Skjønner det? Hvor langt er det herfra, tror du? Det er sannsynligvis omtrent 10 minutter med bil, avhengig av trafikken. Det er ikke så ille i det hele tatt. Jeg gleder meg til å sjekke det ut. Jeg også. Jeg elsker å oppdage nye steder i området. Synes du vi bør ta med noe spesielt på turen? Kanskje litt snacks og drikke til veien. Det ville vært gøy. Flott idé. Det vil gjøre reisen vår enda morsommere. La oss sørge for å planlegge fremover slik at vi ikke glemmer noe. Leksjon 32. Bibliotekalternativer. Du kan låne på biblioteket eller kjøpe den på nett eller i en bokhandel. Det høres praktisk ut. Jeg elsker ideen om å låne bøker. Det sparer penger og lar deg utforske ulike sjangere. Nøyaktig. I tillegg betyr det å returnere dem at du alltid kan få nye. Har du en spesiell bok i tankene du vil lese? Jeg tenker på en roman som har litt anbefalt meg. Det er spennende. Jeg vil gjerne høre hva det handler om når du begynner. Jeg vil definitivt dele tankene mine med deg. Jeg kan ikke vente med å dykke inn. Da gleder jeg meg til neste bokdiskusjon. Leksjon 33. Flyplassikkerhet. Husk å legge dine elektroniske enheter i et eget brett for sikkerhets skyld. Jeg har det dekket. Jeg forbereder meg alltid på disse tingene. God. Hva med å bruke sko som er enkle å ta av? Definitivt. Jeg velger slipones for enkelhets skyld. Smart trekk. Det vil gjøre hele prosessen raskere. Nøyaktig. Jeg vil helst ikke holde opp linjen. Og ikke glem å ha ombordstigningskortet ditt for hånd. Selvfølgelig. Jeg har den alltid i en lett tilgjengelig lomme. Du er godt forberedt, og reise med deg vil være en lek.